noen caps. Produktplassering! Rød caps og rødt hår var jo ikke buset. Jeg må ha noen caps. Hallo, kjære venner! Det har blitt en greie nå, jeg vet ikke hvorfor det. Hei, internett! Det var voldelig, Ole. Det går heller ikke an. Eller det er jo litt mer sånn... Hei, kjære internett! Hei, hei, folka! Der har vi Agnete. Jeg må finne min sånn ting, ja. Hva er det jeg har? Hei, folkens! Wow, så originalt! Og please, slutt å be meg om å kalle det for nelliker. Vet dere hva nelliker er? Nei, det er ingen som vet hva nelliker er og hva de brukes til annet enn pynt i en fuckings appelsin på jul, eller sånn. På jul! På jul! Bra norsk, Nelly! Ja, ok, det er krydder, men altså, det er ingen som... Jeg må bare si tusen hjertelig takk for den bra responsen jeg fikk på forrige videoen min. Det var veldig gøy å se at dere liker den crazy Nelly. For å være helt ærlig så står jeg nå her og lager video fordi, ikke bare fordi at videoen skal opp i morgen, men fordi at det regner, og det tordner, og det lyner. Jeg synes det er veldig kult når jeg er med andre folk, men når jeg er alene, ikke så mye. Så jeg prøver å rett og slett få tankene mine over på noe helt annet. YouTube, veldig bra ja. Før vi setter i gang så vil jeg bare informere dere om den lille bjellen. Vet ikke helt hvilken side jeg tror det er. Hvis dere trykker på den lille bjella ved siden av subscribe-knappen, så vil det si at dere kommer til å få varsler når jeg legger opp en video, noe som er veldig bra, fordi YouTube har fått et sånn fucka system om at ikke videoene kommer opp i newsfeeden, og det er jævlig irritating. Nei, men sånn helt sær, det har vært veldig kult hvis dere hadde gjort det, da hadde jeg blitt superglad. Ikke glem å følge meg på sosiale medier, der legger jeg ting hver eneste dag, fordi jeg er en like-whore, og det er bare sånn jeg er fett. Yes, i dagens video, som dere leser i titelen, så skal jeg irritere meg litt, og jeg skal fortsette å irritere meg litt, fordi jeg elsker å irritere meg. Nei, jeg gjør jo ikke det, men jeg elsker å lage video om at jeg irriterer meg, for jeg blir så jævlig entusiastisk, jeg blir så gira av disse videoene her, så disse her må jeg jo fortsette gjøre. Og yes, jeg spør dere, jeg kommer, jeg har glemt det bort litt, fordi svarene på den forrige videoen er jeg ikke helt fornøyd med, så det er veldig få svar, så hvis dere går inn på den forrige jeg spør dere videoen, så kan dere veldig gjerne gå inn og skrive litt mer. Det er en Google-grad, bare sånn at dere vet det. Yes, are you ready? Let's go! Den første tingen som irriterer meg så grossalt mye er hvis du sitter for eksempel på T-banen, eller på toget, eller i biblioteket. Ikke at jeg sitter så jævlig mye og leser bøker på et bibliotek. Men dere skjønner greia, et sted der det skal være rolig, så kommer den helvetes tyggismafian og blåser bobler, ikke sant? Og tygger og blåser bobler og tygger og blåser... Helvete, spis proper food. Vær så snill. Fuck da. Ting nummer to som irriterer meg nå så jævlig mye, det er gjentatte lyder. For eksempel så har vi en veldig flott hund i overetasjen. Ja, veldig søt. Men det som ikke er så søtt med den hunden, det er den jævla bjeffinga sånn av og til når jeg skal sove. Lagt meg til rette, satt på litt serie, sovner så i den serien, skrur av TV-en, og så blir jeg vekt av litt hundelyder, ja. Ok, jeg merker at jeg er veldig spesifikk i denne videoen her, men jeg kan nok være den eneste. Tredje tingen som irriterer meg er når det ene hjulet på handlevogna er helt kaputt, eller det er litt skjevt, sånn at du hele tiden må på en måte... Skjønner dere hva jeg mener? Det er så jævlig irriterende! Men så har du gjerne to varer i vogna, du har gått et par meter, så du gidder jo faen ikke å ta ut det for så å gå tilbake igjen. To meter, bytte handlevogn, for så å ha en flott tur videre på butikken. Nei, det gidder du ikke. Du går jo rundt der hele veien, kanskje 10 minutter du skal være på butikken, og strammer opp de jævla magemusklene. Kommer jo noe godt ut av det andre, tenker man. En annen fucka greie som irriterer meg er når du sitter og leser en bok, eller du sitter og ser på noe på mobilen, og du har i headset. Og så sitter folk sånn. Så er det sånn. Unnskyld, jeg hadde musikk på. Åja. Åja? Tror du jeg har det som pynt? Nei, da hører jeg på noe. Bare tapp meg på skulderen eller gjør sånn her. Bare ikke hvert 10 sekund, for da blir jeg jævlig irritert. Neste ting som irriterer meg er når folk spør om de kan spørre meg med spørsmål. You just did. Jeg husker jeg snakket med Kim Køst om det her for en stund siden. I hvert fall når man skriver det på SMS. Det er sånn, hei, unnskyld, kan jeg få lov til å stille deg et spørsmål? Så svarer den andre, ja. Nei, du får ikke lov til å stille meg et spørsmål. Og så tar det gjerne 2 timer før du får det jævla spørsmålene. Hadde du bare spurt om det spørsmålet med en gang, i stedet for å stille et spørsmål om du kan stille et spørsmål? Trenger jeg å si noe mer? Neste ting er sånn, for eksempel hvis dere er 3 stykker da, og så er det den ene som spør hva klokka er. Så i det du tar opp mobilen, så blir den andre superstresset, fordi hallo, livet er jo en konkurranse. Så den bare kjapper seg, og drar opp mobilen, og det blir plutselig et kappløp om livet, om hvem som klarer å fortelle hva klokka er først. Det er så stopp! Det spiller det vel for faen ingen rolle hvem det er som sier hva klokka er. Eller, tar jeg helt feil. Restauranter som putter alt for mye isbiter opp i brusen din. Jeg betalte for brus. Ikke vann. Neste ting som irriterer meg er, for eksempel, så er vi en jentegjeng på 10 stykker på kebab etter nattens ville utflykter på byen, og så forteller du alt hva du har gjort, hvem du har hooka med, hva som har skjedd ditt, og hva som har skjedd datt, og så kommer igjen. Hva er det du sa? Kan du ta det på nytt? Etter du har snakket om det i sånn 15 minutter. Følg med hvis du bryr deg. Mennesker som klær på dyrene sine, altså klær.
Plystreneser. Finns det noe mer irriterende enn plystreneser? Nei, tror ikke det. Sa jo det, menneskene. Altså for eksempel, ah, fy fader, det gikk så sykt bra. Jeg er så glad for at jeg ikke stresset så mye. Jeg sa jo det. Luftgitarmenneskene, vær så snill, bare stopp det. Dere ser helt forferdelig ut. Mennesker som ringer deg, og det er sånn akkurat at du ikke klarer å ta telefonen, og så ringer du opp igjen med en gang, men da er det allerede for sent, for da har de nemlig funnet det kjappeste flyet som går til Mars, lagt telefonen på og sagt ha det. Og så var greia med det der egentlig. Ruter, trafikken i Oslo. Turister. Og til slutt, dasser du må bruke penger på. Hvem faen var det som fant opp det? Det er verre enn å betale for tamponger når du har mensen. Du skal betale for å late. Du skal betale for å kvitte deg med væske på kroppen før du skal ut på en 13 timers togtur. 10 kroner takk! Fy faen, Norge! Så jævlig gjerrig! Er det mulig? Det var video, folkens. Jeg håper virkelig at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, så jeg vet at jeg kan fortsette med disse videoene. Jeg kommer til å gjøre det uansett, fordi dere har ingenting å si. Jo, dere har noe å si, men det er jo gøy å få litt likes. Gjerne skriv hva slags irritasjon vi har i en comment. Sleng også på en irritasjon du har, så får du en like. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, skriv den en tommel opp. Og snakkes vi i neste video. Hei da!